Lørdag sto hun på scenen i Florø og sang seg videre til Melodi Grand Prix-finalen. Ann-Sofie Pettersen kjent fra både X-Factor og det store korslaget, men nå det altså den kanskje største musikkonkurransen som gjelder. Ta en titt på det her. It's the same old tale I believe in, where we save us from the dark, where it takes away your pain. I may be a fool, but I'm still breathing. And one day that day will come true. When Ja, og med på laget låtskriver og hva kan vi kalle det, musikalsk storebror Alexander Rybak. Velkommen til oss begge to, og gratulerer så mye. Tusen takk. Det gøy det her. Ja, nå har du liksom rukket å ta det inn. Hvordan føles det, Ann-Sofie? Det føles veldig godt. Veldig. Og har kommet gjennom det nåløyet nok en gang. Og det veldig gøy også å vite at jeg skal få lov til å synge låta mens han sitter og hører på. I Spektrum? Ja. Ja, for du var ikke til stede da hun sang nå på lørdag. Nei. Hvordan fikk du vite at hun hadde gått videre? Jeg jo på turné nå med Didrik og Bettan, og som du ser. Og, Hva mente du med, som du ser? Nei, ikke akkurat i dag. Nei, man kan se på folk når de på turné med Didrik og Bettan. Man får et eget sånn Didrik og Bettan-drag over ansiktet. Og på lørdag så hadde vi konsert mens delfinalen i Florø pågikk, og der fikk jeg bare beskjed på slutten av konserten at låta mi var videre, og det var superdeilig, altså. Det var gøy at norske folk liker sånn musikk. Ja, for jeg ser for meg at du kan være ganske utagerende når du får en sånn nyhet, eller hva gjorde du? Nei, jeg var letta. Letta? Ja. Hvordan ser du ut når du letta? Sånn. Jeg ble litt sånn, jeg ble 20 kilo lettere når jeg hørte navnet mitt. Det ikke så mye igjen. Jeg hadde stått litt sånn her. Fordi jeg tenkte liksom mest på han da. Hva jeg skulle si hvis ikke gikk videre. Var det jeg måtte gikk i hodet mitt. Nå høres jeg jo kjempestreng ut. Nei, men man tenker jo sånn Jeg har blitt glad når man fremfører en annen sin låt, Ja. så det jo det mer viktig enn om man bare har noe eget. Så det liksom ikke så farlig med det. Men han Jeg sier ikke det. Nei, han jo ikke det. Han rettferdig. Takk. Nei, vi ble veldig gira begge to også nå når vi tenker på finalen. Ikke sant? Akkurat som alle andre artister så går vi jo inn for å vinne, ikke sant? Og låtskrivere. Alle som med i Grand Prix tenker at selvfølgelig skal vi vinne, og jaggu tror vi det også. Hvordan begynte det samarbeidet dere mellom? Det når begynte det? Det begynte jo egentlig under X-Factor, når vi var der. så på hans initiativ så begynte han å hjelpe meg med litt, eller coache meg litt til de kveldene jeg skulle stå på scenen. Ja. Og så plutselig så hadde du en låt på lur. Du bare ringte henne. Jeg gjorde vel egentlig det. Jeg husker ikke om jeg ringte eller Skypa eller SMS-a eller Twitter. Nei, jeg har ikke Skype eller Twitter, men jeg tror du ringte. Hva tenkte du da? Var det sånn, hei, det Alexander Rybak som ringer. Ja, du vet hva, da var jeg veldig sånn jeg ble litt starstruck, rett og slett. At han som var så kjendis brydde seg om meg. Jeg kom jo som fan første gang på X-Factor. Ja, men det var jo stort. Da var jeg 15 og nettopp blitt 16. Da kan skjønne jeg stort å få kontakt av meg. Ja, men han hadde nettopp vunnet Eurovision. Da var det kjempestort. Det alle artisters drøm, det. Og så hadde jeg jo så ja, og du var midt i semifinalen, ikke sant? Og jeg hadde jo så mye jeg litt sånn der hobbycoach på siden. Ja. Og jeg ville liksom ikke forstyrre for mye, fordi hun så flink, hun vet så mye selv. Du vet så mye selv, ikke sant? Ja. Men du vet veldig mye du om. Ja, og nå som jeg har skrevet låta i Grand Prix, så får jeg jo lov til å være litt coach. Så i går så vi på Karate Kid. Ja. Og det What's on?
Ja, ikke sant? Jeg har jo alltid hatt lyst til å være en liten sånn kinesisk Mr. Miyagi. Ja. Men hva Så- slags råd er det du gir da? Når du Nei, jeg fikk- Nei, så nå står Ann-Sofie på som påle hver dag. Jeg fikk faktisk en morsom hjemmelekse, for det jeg på en måte skal gjøre til vi skal ha en øving i morgen, er at jeg skal synge hele sangen med liksom delay, og så en gang hvor jeg har en hånd fram hele tiden, og den andre hvor jeg har hånden her hele tiden. Men med at det skal skje et eller annet. Hva er det som skal skje da? Det er forskjellige øvelser. Stå på et bein og synge, og så Så de to her i morgen. For eksempel. Altså, sånn at Nei, men vi skal ikke gå for mye på det. Jeg får heller skrive en bok om det når du vinner. Men selv om han gir litt kanskje litt sånn rare råd for oss utenforstående, da, så er det jo, han har jo vunnet før. Hvor godt føles det å ha med den kompetansen på laget? Veldig godt, faktisk. Jeg kan spørre om alt mulig, for han har så mye lure råd i den settingen her. Takk. Så jeg har funnet en som jeg liksom stoler på. Og hvilke råd er det? Nei, du må ikke spørre sånn! Her snakker vi om en konkurranse hvor før man ikke hadde artister som plutselig fikk radiospilling før. Eller man så en konkurranse. Man jobbet dødshardt mot 3 minutter. Og det var ikke noe delfinale, det var bare én. Det var ett øyeblikk hvor man skulle overbevise. Jeg hadde ikke hatt lyst til å se Ringenes herre hvis jeg fikk vite hvordan man malte på alle orkene og sånn først. Du må ikke spørre sånn. Så det du sier er at hvis du svarer på det spørsmålet, så tar du bort magien på en måte? Yes. Ja. Men Så det får holde med den der pålen og alle bevegelsene. Mr. Magi. Miyagi. Mr. Magi kaller jeg det. Ja, takk. Hvis Ann-Sofie nå går videre, vinner den norske finalen, blir du med til Sverige? Ja, klart. Ja. For nå står du ved hennes side, nå er det ikke noe mer. Nei. Nå ditcher du Didrik og Bettan. Heldigvis så nå får jeg være med på alle prøver og være veldig streng storebror og passe på at nå får hun de riktige kameravinklene, og at ikke musikken er for lav, at alle de smådetaljene som kan ødelegge for et helhetsinntrykk, at de er på plass. Så nå jeg tror folk har blitt kjent med meg som sånn kranglefant etter hvert, så de skjønner at jeg mener det alvorlig. Ja, men jeg skal ikke krangle med deg. Men du har jo god erfaring med dette her, du også. Vi har truffet hverandre, for du var med i X-Faktor, hvor dere traff hverandre. Du har vært med i det store korslaget, og nå er det liksom den store Melodi Grand Prix du er med på. Det store slagerslaget, kan man si. Ja, slagerslaget. Har dette vært noe du har har det vært en sånn planlagt progresjon? Fra start? Nei, vet du, det har det ikke. Jeg hadde ikke turt å tenke på at jeg skulle en dag stå og framføre Alexander Rybak sin låt i Grand Prix. Det hadde jeg ikke. Det var da stort å si. Men det hadde vært veldig gøy å se deg i Sverige sånn. Ser man sånn, ja, hvis jeg kommer til Sverige, så skal jeg love at jeg skal ta en sånn hvis jeg vinner. Da skal jeg gjøre sånn. Vi krysser fingre. Ja. Hva er det du er mest spent på nå fremover? Stakkars, må ikke skremme jenta. Nei, da kan jeg heller stille siste spørsmål til deg, du som er opptatt av riktig kameravinkler. Hvordan har dette gått, dette intervjuet? Det er veldig spennende. Vi fikk litt input om hva man skulle gjøre, og så overrasket dere oss. Og så det er det man skal gjøre i Grand Prix også, overraske. Og jeg sier ikke nødvendigvis at det blir bedre eller dårligere neste gang, men det blir annerledes i finalen, og det er det som gjelder. Tusen takk for evalueringen. Tusen takk skal du ha. Og lykke til. Tusen takk. High five. Men så da er ettermiddagen over for i dag. I morgen får vi besøk av Ayla Lie. Ja, så reporteren vår, Morten, han har møtt Karin Lunden, som vi husker best som Billeboy fra De 7 søstre. Vi ses. Ha det.